Vi ska se nu på ringning med brucker del 3. Vi kan ha bokstavuttryck som tellere i brucka. Sånn som for eksempel her, x pluss 4 delt på 4, eller x pluss 4 4 deler. Og så kan den være i ligning. Sånn at dette skal være like 2x minus 1. Delt på, eller brøkstrek 2. Vi vil jo ikke ha brøker i ligninger, så vi finner fellesnevneren, som er 4 ganger 2. Den blir like 8. Det betyr at alle deler av uttrykket her, alle deler av ligningen, skal ganges med 8. Så vi skal gange da x pluss 4, 4 deler, med 8, og vi skal også gange 2x minus 1, halve, eller to deler, med 8. Og trikset var jo her, å ta 8 delt på 4, og da får vi jo 2. Så det her på toppen her, det skal ganges da med 2. Men det er sånn å forstå at de der tingene er samlet, så egentlig står det parentes x pluss 4 her. Det er det som skal ganges med 2. Og likedan her kan vi ta 8 delt på 2 og få 4. Det skal ganges med telleren i brøken, satt inn i en parentes. Så vet jo ikke jeg hvor vant du er til å regne med parenteser, gange parenteser. Men det er ikke så veldig vanskelig. Du tar det første leddet i parentesen og ganger med tallet først. Og så tar du det andre ledd i parentesen og ganger med tallet etterpå. Så du får x ganger 2, det blir jo 2x. Og så får du 2 pluss 2 ganger 4, det er jo 8. Og her får du 2x, det blir 8x. Får du minus 1 ganger 4, det er minus 4. Og vi har flest x'er på høyre side, så da må vi trekke vekk de her, minus 2x på begge sider. Da står vi igjen med pluss 8 her, eller bare 8. 8x minus 2x er 6x, minus 4. Da står det tall på denne siden, det må bort. Og det gjør vi å ta pluss 4 på begge sider. 8 pluss 4 blir 12. 12 er like 6x. Så kan vi snu ligningen. Det er mitt tegn for å snu ligningen. Vi kan sette 6x er like 12. Nå er vi rett før slutten, så nå deler vi på tallet foran x for å finne løsningen. Så vi får at x er lik, og 12 delt på 6 blir 2. Og det er da løsningen her. Så kan vi sette opp en prøve på neste side. Da får vi x pluss 4. Fjerdedelen på venstre side. Og så får vi 2x minus 1 halve på høyre side. Og løsningen vår var x er like 2, så vi får 2 pluss 4 delt på 4, eller brøkstrek 4. 2 ganger 2 minus 1 delt på 2 på venstre side, høyre side. Pluss 4 blir 6, delt på 4 her, og her borte får vi 4 minus 1, det er 3, 2 deler. Og hvis vi får kort, hvis du husker litt fra brøkregning, så går det an å få kort det ved å dele teller og nevne på samme tall. Så hvis jeg får kort denne brøken med 2, deler på 2 opp og nede, så får jeg også her 3, halv. Så
prøven vise at løsningen som vi fant her borte er riktig, selv om prøven gir en brøk som resultat på begge sider. Så det var ett eksempel på ligningen med brøker 3, der du har bokstavuttrykk som teller i brøkene som er med i ligningen. Vi skal se på ett eksempel til. Jeg er klar over at det her er nok så vanskelig stoff, og jeg er ikke så sikker på at du klarer å følge med på det jeg gjør her, men jeg skal vise et eksempel til. Her er det andre eksempelet på ligninger med brøk og med bokstavuttrykk i teller. Så vi gjør da 3x minus 3, to deler, pluss 2, er lik 2x pluss 3, tre deler, pluss 2. Det er mange måter å gjøre den her på, men vi finner først fellesnevnet. Og så ganger vi alt her med fellesnevner. Og fellesnevner er 2 ganger 3, så alt skal ganges med 6. Det betyr at 3x minus 3, to deler skal ganges med 6, 2 skal ganges med 6, 2x pluss 3, tre deler skal ganges med 6, og 2 skal ganges med 6. Og når vi ganger en sånn her brøk med 6, eller med tall, så setter vi telleren i en parentes, 3x minus 3, og så finner vi ut hva vi får når vi tar 6 delt på 2. 6 delt på 2 blir 3, så telleren skal ganges med 3. 2 ganger 6 blir 12, og så gjør vi samme trikset som i sted, 2x pluss 3 da. 6 delt på 3 blir 2, så her skal ganges med 2. Så ganger vi ut parentesene, 3x ganger 3 er 9x, minus 3 ganger 3 er minus 9, pluss 12, lik 2x ganger 2 er 4x, 3 ganger 2 er 6, pluss 12. Så trekker vi sammen ting her, da får vi at vi får 9x, minus 9 pluss 12, da får vi pluss 3, 4x, pluss 6 pluss 12, 6 pluss 12 blir 18, sånn. Da er vi kommet til et uttrykk der vi har fått bort brøkene, vi har fått bort parentesene, vi har kun bokstav og tall igjen. Og det vi gjør da, det er å finne ut hvor er det mest x-a. Hvor er det mest x-a? Og det er mest x-a på venstre siden, det betyr at de x-ene som er på høyre siden må bort. Og for å få bort 4x, så tar vi minus 4x på hver side. 9x minus 4x blir 5x pluss 3. 4x minus 4x, da forsvinner den. Og da står vi igjen med pluss 18, som er det samme som 18. Da ser vi at det er pluss 3 igjen her, det må fjernes. Og da tar vi minus 3 på begge siden. Da står vi igjen kun med 5x her. Og det er like 18 minus 3 som er 15. Og da er vi kommet nesten i mål. 5x er lik 15. Hvis vi deler på 5 på begge sider, så finner vi ut hva x er. X er lik 3. Så det er da løsningen på det. Og for å vise at den løsningen er riktig, så setter vi det her på prøve igjen. Venstre side, høyre side. 3x minus 3. 2 deler, pluss 2. Der, altså 2x pluss 3, 3 deler, pluss 2 på den siden. 3 ganger 3, minus 3, delt på 2, pluss 3, pluss 2. 2 ganger 3, pluss 3, delt på 3, pluss 2 her. 3 ganger 3 blir 9, 9 minus 3, 2 deler, pluss 2,
2 gånger 3 blir 6, plus 3, tredel av, plus 2. 9 minus 3 blir 6. 6 plus 3 blir 9. Så på den siden her får vi 6 delt på 2, det blir 3 pluss 2. Og på den siden her får vi 9 delt på 3, det blir også 3 pluss 2. Så prøven viser at vi får 5 på begge sider. Så prøven viser at løsningen er riktig. Her er omtrent det vanskeligste vi skal se på når det gjelder ligninger. Jeg kommer med litt flere ligninger på slutten her, med parenteser. Og jeg håper du klarer å henge med på det. Men nå skal jeg sette opp to oppgaver som har med sånne ligninger som vi har sett på her og på forrige siden å gjøre, så jeg beklager ikke den siden, men den før her. Ligninger med brøker der vi har bokstavuttrykk i tellen. Og de oppgavene, de kommer i neste lille videosnutt. Takk for oppmerksomheten.